og velkommen tilbake til en ny video. I dagens video så tenkte jeg å vlogge, fordi at jeg skal ha noe ganske spennende etter skolen. Og på skolen i dag så skal jeg ha 3 vanlige timer, så skal jeg ha 10. stafetten også. Så det er liksom litt sånne ting som skjer i dag, så ja, skal vlogge i dag, og det her blir gøy. Jeg har sminket meg litt, og egentlig så skal jeg komme meg ut om 10 minutter om jeg egentlig spiser frokost. Men hvis jeg ikke rekker å spise det, så skal jeg bare ta meg litt, og så spiser jeg det bare når jeg kommer frem på skolen. Da har jeg da kommet hjem, og vi slutter tidligere i dag. Klokken er sånn 10 over 12. Oi, jeg er iskald. Jeg har prøvd å varme hendene mine litt, men de var helt røde da jeg kom inn. De er jo fortsatt røde da, men ja, jeg er iskald. Jeg prøvde å varme det litt, men jeg får ikke til. Men nå må jeg skifte klær, fordi klærne mine er våte, så ja. Men jeg løp i alle fall sånn der 5. etappe, og t-skjorten var veldig fin farge på i år. Men jeg skal egentlig bare skifte til noen sånn deilig koseklær, og så skal jeg heller skifte til ordentlig klær når jeg skal gjøre et eller annet senere i dag. Jeg skal ikke si det enda, men ja. Det her er outfitten min. Fishbukse og t-skjorte. Så ja. Mathea kom til meg, og hun skal bli med meg og fikse neglene, for jeg har jo ikke sagt hva jeg skal enda, men jeg skal fikse neglene. Og jeg husker ikke, jeg kan skrive hva det heter på skjermen og sånne ting, og ja, jeg skal fikse neglene der og få på litt lengre negler og sånn. Men vi skal i hvert fall, eller Even skal i hvert fall kjøre oss opp dit, og så skal jeg fikse neglene, og Mathea skal hjelpe meg å vlogge litt, og ja. Ok, da er Celine ferdig å fikse neglene, og de ble kjempefine. Ja, jeg er veldig fornøyd. Så, vi går igjen nå, og så er det ikke veldig fint der ute, men ikke helt så vet jeg ikke helt om jeg skal gå på trening, fordi at jeg må øve til prøve. Men det var veldig gøy å være der, hun som jobbet der var veldig snill og søt og hyggelig og sånn. Ja. Men da snakkes vi senere. Ja. Jeg skal bare si en liten ting, og det er at det er dritt kaldt ute. Jeg går rundt og skjelver, det er iskaldt. Åh, det er så kaldt! Ok, vi nå går i hvert fall hjem, og så hadde vi tenkt til å spise sånn, og så hadde vi tenkt til å dra på kaffe og øve på prøve. Hvis vi kan. Hvis vi får lov på en måte da, til å gjøre det i stedet for. Ok, frister ganske min frapp eller noe sånt, så var det kaffeen. Jeg tenkte bare å informere om at jeg kommer til å snakke mer om neglene, og alt det der, hvordan det er gjort, og alt som jeg tenker kanskje folk vil lure på og sånt, det kommer til å snakke om i slutten. Men jeg bare sier det nå til de som ikke ser på slutten. Hvis det er noen som bor i Horten og går og gjør det her, og da er det bare til å nevne meg, fordi da på en måte bare nevne meg da. Da er vi i hvert fall på vei til meg, så vi går litt ute. Ok, nå skal vi snart dra på kafé og øve på prøve. Ja. Så nå sitter vi på traktoren, og vi kjøpte oss en sånn der sjokoladefrappevær. Men vi var nettopp og klagde på den, fordi den første, det var full av isbitter. Hver gang vi drakk, så var det bare sånn fullt av isbitter, liksom. Og det var sånn, nei, jeg har ikke smaket på den her, skal sjekke om den er bedre. Og den var ikke ordentlig blandet i seg, så jeg måtte klage. Den var så mye bedre. Så mye bedre, herregud. Nå er det nesten ingen isbitter i den, men det var mye bedre. Men den er mye, mye bedre nå, men vi skal til naturfagsprøver, og ja. Har vi kommet hjem, og vi var der til cirka sånn 8. Jeg kan det fortsatt ikke, jeg kan bare den første halvdelen av liksom kapitlet. Jeg synes liksom det er så vanskelig å skjønne den andre delen. For jeg får liksom, jeg får ikke til å klare liksom, jeg blander alt, og det blir sånn, nei, jeg må lese litt mer på det
Nå skal jeg legge meg litt mer i morgen eller noe. Men nå skal vi snakke litt om neglegreiene. Så ja. Tjenten som gjorde det her på meg, eller det er hennes lang hjemme hos hun. Hun heter Silje Kristiansen. Og det heter det der, liksom. Eller klinik eller noe. Jeg klarer ikke å si det, sorry. Her er liksom kortet hennes da, og nummeret. Og hun bor i Horten, så det er for de som bor i Horten. Og gjerne si navnet mitt hvis dere går dit og fikser det, eller hvis dere, ja. Uansett, bare si navnet mitt hvis dere skal fikse det der en gang. Jeg fikk det sponsa, så det er gratis. Jeg vet ikke helt om jeg har sagt det, men det er sponsa. Gratis, sorry hvis jeg ikke har sagt det, men i starten så tror jeg det stod sånn innholdet sponset et eller annet. Og der så kan du få på gelélakk, gelénegler og fransk manikyr. Og jeg har jo da gelénegler, og jeg er så fornøyd. De ser sånn her ut. Det er nok litt uvant med så mye lengre negler. Hvis du har lyst til å gå til henne når du bor i Horten, så bor hun i redaktør Thomasens gate 9B. Og det er ganske nærme Nordskogen skole, for de som bor i nærheten der, så er det ikke så langt unna. Hun er kjempeflink, kjempehyggelig, og jeg ble veldig, veldig fornøyd. Og tusen takk for at du hadde lyst til å, hvis du ser denne videoen, da, tusen takk for at du hadde lyst til å sponse meg. Med disse neglene, jeg ble kjempeglad, og det ble sykt fint, jeg er dritt fornøyd. Hun har også en Instagram-konto til salongen hennes, og hvis du har lyst til å bestille time, så er det bare å gå inn på den og se mail eller sånn, Facebook-side også. Alt går under det navnet der. Jeg vet liksom ikke helt hva jeg skal si, men hvis dere lurer på noe, så er det bare å sende inn til Snapchat. YouTube Celine03 heter jeg der. Og jeg er sykt fornøyd, og jeg er så glad. Og ja, hvis det er noe dere lurer på om det, så er det bare å kommentere også, så kan jeg sikkert svare på det på en intro. Eller noe, fordi jeg kommer sikkert til å nevne de i min neste intro eller noe. Så ja, jeg er sykt fornøyd. Jeg anbefaler alle å gå og fikse de der hvis dere bor i Horten. Det er så fint, og jeg tror dere kommer til å gjøre det noen ganger selv også. Eventuelt, jeg kommer sikkert til å gå og kjøpe det selv noen ganger, og hvis ikke jeg blir sponset mer av de. Men jeg synes det var veldig gøy å få muligheten til å bli sponset av det i hvert fall en gang. Og ja, jeg blir dritt glad, og de ble sykt fine. Nå tenkte jeg å ta med sminka. Jeg har pustet tennene og sånn. Jeg tenkte å ta med sminka nå. Og så tenkte jeg å se på Home and Away, og så tenkte jeg å kanskje se på noe annet. Så ja, det skal jeg egentlig gjøre, og så vil jeg også bare nevne en ting. At det med denne, at jeg anbefaler alle, hvis jeg har lyst til å føle seg litt ekstra fin en gang, eller skal noe spesielt, som ha konfirmasjon, ha ball, eller et eller annet, 17. mai for eksempel, eller jul, bare for å føle seg litt ekstra fin i for eksempel en høytid eller en spesiell anledning, så anbefaler jeg faktisk alle å gjøre det, fordi det er faktisk veldig gøy å få fikse neglene. Jeg er dritfornøyd, ok? Men ja, jeg håper dere likte denne vloggen, jeg avslutter bare nå, og håper den ikke ble for lang, for jeg snakket i 5 minutter om de neglegreiene i sted, så jeg må prøve å kutte den litt, fordi at dere skjønner sikkert poenget mitt, ja. Men i alle fall, vi snakkes med neste video, og jeg håper dere liker vlogger. Noen vlogger får veldig, på en måte, mange views, og noen får ikke det, på en måte. Men det virker jo som de fleste er ganske glad i å se på vlogger, så ja, det kommer til å komme en god del vlogger fremover uansett. Jeg skal vlogge på 17. mai neste onsdag, tenkte jeg, og så skal jeg ha onsdag etter der igjen, så skal jeg begynne å vlogge, så skal jeg vlogge fra onsdag til onsdag, for jeg skal til siden. Så jeg skal prøve å vlogge hver dag i siden, så ja. Men vi snakkes med neste video, ha det!